Jeg heter Emil Havold Neshagen. Jeg kommer fra Råde. Jeg 24 år gammel, og jeg synger opera. Jeg startet først på Kirkeparken videregående skole, på musikklinja der. Da kom jeg inn som en rocker, spilte gitar og sang, og har vært med på mye UKM rundt omkring her i Østfold. I tredje klasse så fikk jeg en mannlig sanglærer som sa etter første time, du skal inn på opera i skolen. Jeg nå i mitt sjette studieår. Jeg går master 1 på Operahøgskolen i Oslo. Nå jeg så heldig å være en av fem nominerte til Østfoldtalentet, og hvis jeg vinner, jeg kommer til å bruke det på noter, reiser til audition, masterklasser og sangtimer med eksterne professorer.